spottarna av King James Bibeln säger alltid här att ja, King James Bibeln hon är brott uppsökn tøyna. Hevur du King James fra 1611 til 1693? Hver King James hevur du hon nutja som at hon er brott stivust upp etter, du veist, og så tan endelig New King James. Det passar iver høver ikkje. King James Bibelen av 1611 til den samme Bibelen som 1693. I har vi her øyna opprunalia. The original 1611 King James New Testament, a photographic reproduction. Heter en fotografering av en opprunaligere printing fra 1611. Og derfor hitju på det som du viser til kun. Og les opp for det kun nekka som sier til at prekvart her at det var 4 finpussingar endurskåaner tog at prentingen atter 1611 var så øyla torfur. Og til snukte så nekva feiler inn. Så nekva feiler inn, tog hadde handrit framfor seg her, altså ensk handrit fra togjarnen, og så skulle seterne seta i seg stålpettene, eller blodstavene, det varst, atanfra og spekelvendt. Så her var det fullt av feilen, her var det år som dott ut, og det ble rønsa oppetter. Og sørsta standardiseringen var så i 1693, at han at ensk mål, ensk stavsetting hei stabilisera som høyr, til at i 1611 var alt flautande. Det var alt. Du kunne stava til dømes året son, det var S-O-N, eller S-O-N-N, S-O-N-N-E, på forskjellige måter, og ikke være rattere enn noe annet, liksom. Så til det, det var ikke etter det, og viser det kom. Så her forsøyen av bøkene, og jeg mener bestemt at hun i fotlare støtt. Jeg synes at det støttene av henne immun til øyne. Immun til mine King James Bibel, hun nok så stør. Du vet det? Han opprunnelige å være rettelig stør. Innløyende sujan, The New Testament of our Lord and Savior Jesus Christ. The Gospel according to Saint Matthew. The Generation of Christ, attartalva Krists. Lat oss hitje etter kapittel 2 til dømes. Og kapittel 2 i en Cambridge Standard Text King James Bible. Så skal jeg vise deg til at her ungen monera. Now when Jesus was born in Bethlehem of Judea, Now when Jesus was born in Bethlehem of Judea. Okay, her ikke komma. Men til sånne ting tar jeg å ha funnstidla of Judea, stendt her. In the days of Herod the Great, no, Herod the King. In the days of Herod the King, her kom her. Behold, there came wise men from the east to Jerusalem. There came wise men from the east to Jerusalem. Lekka moner. Her var det komma moner. Her var det komma. Så er det til funnpussingarna. Til funnpussingarna vi snakker om. Hette ikke en nudge tøying vi har det. Hette King James Bibelen funnstidla. Hon man tåsar om addition til utgaver. Til en utgave av til sama. Du kan hava flere utgaver av sama sanje til dømes. Du kan hava en bishop som kommer først ut i 1804, men i 1904 har du en utgave av til samme bishop til dømes. Men det det samme lukkavel. Samme gjer.
saying, Where is he that is born King of the Jews? Where is he that is born King of the Jews? Spurnartekin. Ja, jeg råkner at det et spurnartekin. Så sagt her manglar lukka som prikkeren under her, og så at her kraukeren, han byrjar å fære opp, og så knekkar han. Hatter oppe vi tog, prentingen som vær ta. Ja, vi leser her, ja. For we have, sagt du, tar skriva o fyrir vi. Til tog at tar så knutter at latoine, her var o og v samme stavur. Sagt du? For we have seen, S-E-E-N-E, men det seen fyrir tog. For we have seen his star, S-T-A-R-R-E, og der det bare S-T-A-R. Her det S-T-A-R-R-E, men det samme tøying allugavel. Hun ikke tøyt av noe John. For we have seen his star in the east. For we have seen his star in the east, and are come to worship him. And are come to worship him. Vers 3. When Herod the king had heard these things. Så her skraskrift vi en minneskrift. Ta det skraskrift i King James Bibelen, ta det ord som ikke i til underliggende teksten som tar tøyto. Textus Receptus, Theodor Besa 1598, eller 1595, jeg vet ikke det. When Herod the king had heard these things, her stendet det skraskrift, og en nudjar Bibel. He was troubled, He was troubled, and all Jerusalem with him. And all Jerusalem with him. 3 vers, nekka munur, og hva snakka det til spottarer? And when he had gathered all the chief priests and scribes of the people together, and when he had gathered all the chief priests and scribes of the people together, fullkomliga lukka, he demanded of them where Christ should be born. He demanded of them where Christ should be born. Vers 5. And they said unto him, in Bethlehem of Judea. In Bethlehem of Judea, her brukar det til det færa narre til det griska. Grikst hever og latoin hever også Jeg vet ikke om grikst hever, men latoin hever. Men tar bruka og i en modernere. King James Bibel, jeg vet ikke nær det gjør det, men det gjør det. Judea. Colon, sier du? For thus it is written by the prophet, semicolon. For thus it is written by the prophet, komma. Okay, så det sånn little ting som at det her, det hadde kommet det. Det sånne ting som det som blev funnstidlig opp etter, og som blev endelig avgjørt i 1693. Av 2 måneder her, man bestemt. Men det synes jeg at det fullkomlig samme Bibel. And thou, Bethlehem, in the land of Judah, in Eludi her. And thou, Bethlehem, in the land of Judah, in i skraskrift, her her. Ikke her. Men det nekka snakk om? Det ikke snakk om. Det samme Bibel. Hendan Bibelen fra 611, og min King James fra Cambridge, som øyder standard image, standard tekst. Hon samme Bibelen. Det en King James, det en
Vi kallar hana King James AV 611, AV stendur fyrir Authorized Version. Hon var kalla Authorized Version, og hon ble kalla King James Bibelen. Ja, hva er det her? For out of thee shall come a governor, comma. For out of thee shall come a governor, comma, vi stauron. Det er det sier bare til Jesus, forst du. A governor, og snær stauron. That shall rule my people Israel. That shall rule my people Israel. Og vers 3. Then Herod, comma. Then Herod, comma. When he had privily called the wise men, inquired of them diligently what time the star appeared, colon. Inquired of them diligently what time the star appeared, punktum. Så du? Måneren i teknsetting. Årene, åra ræfyljan, hver år standa, sagt du, hver år standa, tegir det somo. Men det stavsettingen nekka uppgradera. Hette en ordentlig King James Bibel I har vi her. Og en hver røymelig rødt King James Bibel. Altså, den som jeg har av besta slag. Du får skjønne bedre enn sier. Det den besta. Det mest ekstreme og strenge King James falskene som finnes I verden sier at hentan, just hentan, tann rattasta. Cambridge standard text bedre enn Oxford teksteren og tekster. R.L. Allen til en prentar I Skottland, han gir alla skravskrift bøyna. Men ta en brøtt, ta en ikke rødt. Ta gøyt her gjerne slett ikke. La dem fra lese her. Hette tidsi av KJV. Jeg gjør det størst så at dette kan lesast. Utgavnar av King James Bibelen. Det var jo best 4 verilige utgaver av King James Bibelen framløytar etter 1611. Altså utgaver. En utgave ikke en tøying. Det samme tøying kommer bare øyne for tøyt. Og så det utgaver givnar til øyre enskun editions. To edit, EDIT, til at redigera. Til at finstidla, komma, og til at få alt så at samsværer du I, så det streamlina. Til det som du har gjort. Altså utgaver etter 1611, og ter komo I 1629, 1638, 1622 og I 1629, ta kom den endalige. Hesar var ikke tøyingar, og så ter nutjo versjonene sjøen 1841, og ter var I verløygan ikke engang endurskåer utgaver. Det var bare finstidleir, finstidleir utgaver, ikke endurskåer, ikke engang, ikke brøtt altså. Utgaven fra 1629 var einfaldlig og en røynd at ratta prentvidler. Og 2 av opprunalige King James tøyarenen hjelpte til vi arbeidene. Utgaven fra 1638 av King James Bibelen tok øyne hånd om prentvidler, særlige år og setningar som prentarene hadde I seg. Omløy 72% av tekstlige rettingene I King James Bibelen var gjørdar åren 1638, øynans 26 år etter fyrstu prentingina. Vinnarlega hev I hoa til sannrøynd at prenttøknen var et sera krevjandi arbeid I åren 1800. Jeg framløy at feilafrutt arbeid var nastan avgjørligt. Enn ta I det, vi teltum
og framkomnum forritum at ratta stavsetting vi vera prentvillur jaunan gjørdar. Uimynda ter hvordan det var i 1600-tallet. I 1622 og 1629 var det søyan tver endaljar utgaver av King James-bibelen framløytar. Båar hesar høttu vi brøytingar og stavsettingar gjerra, som gjørdes neiut, ettersom at enska måle var komi ui, øyna møyre fasta levo, og stavsettingar reglur var gjørdar. Hesar fra 1629, 1638, 1632 og 1639 var ikkje nudjar tøyingar, og ter var ikkje nudjar endurskojar utgaver heldur. Ter var einfaldliga utgaver av 1611 King James Bibelene. Som rattav på prentvittlur og stavevittlur. Prentvittlur og stavevittlur. Sagt du? En prentvittla en vittla som kommer fire og i prentingene, og i tøyprosessene. Og en stavevitla kan være en vittla som tar hava gjørst, som hava skriva. Tøy at det var ikke standardisera. Tar som røyna at javnlukna hesar utgaver vi, nu tøyar tøyinganar, jo best ute etter at dara. Etla det tar borter, etla bæg tvei. Tar må finne ut av seg. Det mongo såkalla og endurskoa utgavnar av King James-bibelen, som kom i 1613, 1616, 1616 og 1643, og ikke meira enn smavisrattingar og snødgingar av prentarnum. Ter verulige endurskoanirnar og endurtøyingarnar blir ikkje suttjast fyrir enn i 1841, Revised Version. Og 1908, American Standard Version. Så om onkur drumpur kjemur til tøyn vi øynun, sloskun smøyri og anliten og spyrte, så hver King James Bibel hev til, henne fra 1611, 1629, 638, 622 eller 693, så kan du einfaldlega votta at du hever øyna 1693 utgave av King James Bibelene, av King James Authorized, av King James autorisera av Bibelene fra 1611. Tøytur bøkjene Fighting Back, a handy reference guide for King James Bible believers, etter James L. Melton. Jeg sender i bøkjene her. Study helps. Here are a few samples of black letter Gothic printing styles that will help you as you begin to read this New Testament. To save space, sometimes the word "the" was printed in this manner. Ye. Det at i gammal enskun høttu det thoughten, og ta var ordet "the" skriva thoughten og så dette thoughtene brått til og i kurser utkjent som et søytne i, tog det søytne i men det kommer fra the thoughten så har vi sagt her. And sometimes was shortened to at det tekni her. Altså fyrir det. Det var fyrir å få plass og i hver reglo. Tog jeg tar sett opp lodge, og det skulle passa inn i hver spalto. Det skulle passa inn i spaltina. Tog skulle bokstaven spasierast, hvis det ikke passa, så skulle okkur år stittast, eller gerast langre. Tog var det tingene så flautande ta. Eller man har nok så flautande regler fyrir dem. Ja. The letters N and M were sometimes omitted from the end of words, as utletten fra endan av åren, and indicated by a mark over the preceding vowel. At her upon, UP, O, men her strik oppiver, til for å slippe av i ende, tog det var ikke plass for du. Hatta måste du bare vita som en som leser seg bøkken her. Og det visste de ta. Two styles of the letter S are seen in the name Jesus.
J-E-S-U-S. Hatt et S. At det kommer ur tyskun. Vars du hatt hese bøkstaven her, gotiske bøkstaver, tar bytja av midaldar håndskrift. Her hadde det två stoiler av S til et vanligt S, men også en sort høgt som også for nir men det ble så til at som lujt en F utan til at strikan, mistrikan og jøkken F for ikke fram etter, hun for bare atterur. Sørst du? At det nesten et F, men ikke holdt. Så til løser det som Jesus, selv om det så ut som et F. Two styles of R are seen in the word record. Sørst du? Og et R her, og hatt det også et R, men hatt det stoiler, hatt det skriftstoiler. The letters J and I were printed the same in both the lower and upper cases. Men her stender justified. Sørst du? I og J var lykka. Du skriver ikke J så som vi skriver det i det. Du skriver det som et I. Her stender I-O-S-T. Justified. Ja. Rules of spelling were almost non-existent. Sounding out the word may help in such incidents. The question mark looks like this. Okay. Så hatt det vært ikke noe som mangler her, det som vi løser i Matteus 2 og Johanne. Hatt det vært et spurnartekjen. Det sa så sånn uttag. Til altså brøkt vid togene. Please remember that if Christ is your Savior, you have the Holy Spirit dwelling within, who will guide you into all truth. God bless you as you read. If Christ is not your Savior, trust him today. Ja? Kristus ikke din frelsere, lyd av han og det som din frelsere. Amen. Og så det her som jeg vil si at rett. Til det at hendan her føreska King James Nutja Testamentet. Det ble sendt til prentingar i juli måned 2020. Jeg begynte at tøya 28. mars 2008. Og tøyde til på 14 måneder, rattleste så i 8 år, og sendte det til prentingar sommar 2020. Ta jeg til til prentingar, så herja jeg at tøya Gamla Testamentet, tver suger dagen, og tøyde til fra tøyde til, jeg begynte at tøya det i 2009 egentlig, men rattles, jeg arbeidde så ekstremt, jeg tøyde og rattles. Jeg rattles egentlig i jøknen Nutja Testamentet, tøyde ferier i 2020, men jeg øyne tøyde. Det var ekstremt. Men jeg tøyde Gamla Testamentet på 3 år. 11. mars 2012 var det livor, 12. Det var her, knappt jeg var livor av tøya. Jeg tøyde, og tøyde opp til 6, tversuger, øyne opp nå, altså her oppe fra, og holdt nyer her. Jeg får ikke sång utan jeg var ferdig ut her. Byrja jeg om morgenen, hei ofta en tøy etter at tøy kvalitet, og jeg gjør det da liot, Jack meg en tur, fikk meg en temon for sång, og oppatter, og til arbeids, og arbeid kvalitet, dupp, kordia. Og, varst du, jeg tøyde Nutja Testamentet så kjøtt på 1. måneder, Gamla Testamentet tøyde jeg så på 3 år, og utvikleist, mentist, og i tøy at tøya, jeg var tøya, varst du, Gamla Testamentet, jeg trodde for så lengt som Nutja. Nutja Testamentet i første King James 304 sjuer, 346 manje, og Gamla Testamentet 1123 sjuer. Og så, øysen i herre trett, har vi rattlise Gamla Testamentet 11 ferier. Fikk så en gauan rattleser som øysen i rattlista. Og så til jeg vil si at mentor så øyla nek, og ta jeg nå skulle utgjeve alle bøyblene samla.
Så leser jeg Nya testamentet. Det er rett tørt. Første utgave av førska King James Nya testamentet er rett, men jeg har lært og funnet det av øren tingene. Andre ting, røym, og det er slett også om, og tjalje og sjálvje, av bytte om på Guds år Guds. Hansara lærersvannar hansara. Det pjør ikke alltid å være lærersvannar hansara. Nei, og så er sånn, da du vil ta fera, hansara lærersvannar hansara, det kan være sørst i universet, men hansara lærersvannar til løybrast det, og det er byrjan i universet. Det er jeg har lært sånne ting, og så er alle bibelskolte prentingar så sier, nu får jeg rattlesa Nya testamentet. Og det gjør det just inn i middelen, jeg leser ut og hugsa, at det er godt, men det trenger til at finpussast. Og jeg brukte året lotor øylanegv, og så blir jeg skilja til at bruka ting òsne. Ikke skifte året lotor fullkomlig ut, men jaun vi at det sinter. Her som ånder o er i versen, her er kanskje funnet å bruka lotor, og kanskje god er god, sender på en til åren, la på en tattana, min lotor er god. Men hese tingene var det valsignai, du vet det? Og jeg lærte hese tingene, faktisk, bare vi huksa, arbeidet ned, og i tjejtøymer om dagen, og i aravus, så kommer det fram. Man behøver ikke for skola lære noe som helst. Man kan finne det ting selv. Og så huksa jeg var langt ekvelige atterhaldande at brøyta neka under Nya testamentet utan bæra feiler som funnust. Men så huksa jeg, nei, jeg ble via føle at jeg var skatt lese hotteren og hvordan gamla testamentet nu fløyer, det flødde negv bedre enn Nya testamentet. Da jeg leste Nya testamentet så var det knorslutt og tungt og klumput. Så færre i jøkken og vårt kvært. Ja, nu kommer en utgave av alle bøyblene. Du har givet Nya testamentet ut, det ble prentet og såret ikke ordentlig godt papur, løyma sammen, utgivet akkurat som en telefonbøk, kan man säga. Men nu blir Bibelen ordentlig givet ut. Og hvor skal Nya testamentet være verre enn gamla? Nei. Fær nu jøkken det og få inn på seg det ordentlig. Så det var sånn det trekt å gjøre det. Jeg var egentlig trekker å gjøre det. Men jeg gjør det så. Og for jøkken det fløyre for, faktisk skjeifører. Og jeg må si akkurat som at det er glad for nå. Så at den bøkken som nå kommer av Førska King James, det er første utgave av alle bøkene. Dette var så første utgave av Nya testamentet. Men den som fyrir løyta finnast måneder i middelen hetta og ta bøkene som kommer, ja, finnast årabrøytingar onkrar, men det er rævlig fåar. Men åra rævfylja og tegnsetting onkerstedan, jeg har kort om å komme inn i teksten, og åra rævfyljan er brøyt onkerstedan. Ja. Men du kan godt lese en tøy eller en kapittel, og nesten ikke finne. Det er øyla lydig, og ærestene kanskje, og syndemøyr, men kjenner du det atter som samme bøk, ja, i aller høgste grad. Heter ikke en annen tøying, heter en finnpussing. Av Nya testamentet. Og hun blevet bedre, ja, da må jeg absolutt at hun avgjørst, hun blir bedre. Så det engri ikke. Og så det også til at hvordan ofte vil ødel Bibelen prenta.
Nu er de prenta i 20.000 eintøkken, og atter 3 år, atter i 20.000 eintøkken. Og til ta 17 prentingene som er ta om 2-3 år, ta atli mer at røyne at lofta stavfeilen, og få skift ut som nekva søyer som møvligt. Det vil si at det er en rønsing av teksten. Tekstlige, stavsetting og andre ting, kommasetting, og skraskrift vil nekva retta i. Rattlesaren i havn, han fyrir jøkken teksten nu, vi er samarbeida, vi har brukt okkur program her som 2 pdf-er, eller 2 den enske teksten og den fører standa så. Og så hoppar han til den neste år ut i enska teksten som er i skraskrift, og så hoppar han sikkert til ut i førerska. Og hvis det ikke er lykka, år for år, atlan veien, så er feiler i vårt. Og så løs finner vi det der atlans ned, og så er det finpussa, ordentlig polera, inntil det verer, ja. Så rønt og så påfrukt og skøynande og dårsamt som enska King James. Takk og lov, Bruce. Halleluja. Amen. Amen. Dubb.